skader i ankelen. Har gått med filt og tøy og gnagsårplaster og det som er. Har også fått lite istrening, men overbeviste tross lite trening forrige helg. Og det bør bety at Sindre går seg sakte, men sikkert i bedre og bedre form. Får vi se da om han makter stigning fra forrige helg. For når han ikke er på isen, så betyr det at han har bedre tid til å trene ressurstrening. Trene på en måte som gjør at han bygger en treningsbase som også gjør han robust og tåler noe av disse tøffe konkurransene. Jeg synes han rista på hodet i svingen der, Henriksen. Er det noe galt her nå? 23-6 på Oda, det er sterkt. 24 blank på Sindre, det er helt ok. Jeg synes Sindre skulle kommet seg litt lenger ned. Fått strekt ut enda litt bedre. Han sa han fikk gangsperr av å sitte dypt på isen, Sindre, for han hadde gått så lite på skøyter. Det var uvant for kroppen å sitte i den rå posisjonen. Han må orke, skal han være med i dette selskapet. Han blir hengende etter Oda. Og det ser ut som de japanske 1500 gutta er i slag, for Oda satser hardt han også. 50,1. 26,5 på Oda, 26,6 på Sindre. Den runden, den tar vi med oss. Sindre Henriksen melder seg på fartsmessig i hvert fall. Ja. Oda styrer det, får en rygg. Men Sindre pleier ikke å knekke helt her. Nei, og det så ikke ut som Sindre stresset for å få den farta heller. Litt opp og ned med overkroppen. Ikke helt superkomfortabel. Ikke den råskapen som han har når alt stemmer. Og så er Oda litt ut av det. Det er godt nytt, for Henriksen blir hengende etter. 1100 meter på 1.18,1. 27,9 på Oda, 27,8 på Sindre. Da er det et lite håp i parret. Og det er et sekund opp til lederpasseringen til Yamada, som hadde 29,4 på siste runden. Hvor mye orker Sindre? Han er ikke noe dypere nå, Mikael. Nei, han blir rettere i beina. Mister posisjon litt, men fighter godt da. Slapp armen på den vekslingssiden, Sindre Henriksen. Er det mulig å matche Yamada? Nei, det tror jeg neppe. 1.46,92. Og det er ganske tett bak der. 1.46, 1.47,68 og 1.47,90 på Sindre Henriksen. Mangler litt hele veien, Sindre Henriksen, med unntak av den runden fra 300 til 700, så blir det litt for spett. Litt for spett, men ikke krise. Han gjør omtrent som han gjorde forrige helg. Da var vi fornøyd. Så hadde vi kanskje drømt om at han skulle få en liten opptur. Det vi ser Masaya Yamada, som er på topp med 1.46,92. Som egentlig er en forhistorisk 1500 meter tid, kan vi nesten si litt flåsete.